Merry Christmas. We can expect great things from you. Belly off! Let's go, boys. Filmkveld, hele desember på TV Norge. Kongen befaler er julepyntet til randen i anledning en julespesial. Tenn adventstaken. Oi! Raskeste til å presentere en perfekt nøttekjerne vinner. Bygg den lengste broa. Kongen befaler julespesial, tirsdager og torsdager 21.30 på TV Norge.